Kommer vi från här inne?
Jeg spiller på det ene som jeg har sett til Finka før, og så får vi bare håpe at det går. Prøv å være. Ja! Okay. Ja. Ja, hva skal vi spille her da, tror du? Det er jo bra. Eller jeg bruker den da. Det var ikke bra.
Topper. Okay. I'm ready. Habrá apretado el modo. Det var helt rett og fint, bortsett fra at ikke i forhold til den banen. Bra. Det fin. Herlig. På ned. Ja, det helst.
Erik. Bra, Tormod! Bra! Ja, bra! Ah, bra, Kjell! Det er bra, Erik. Det er bra, Erik. Kom inn, Lovar. Inn med. Vi kommer på kjella. Bra, Kjell.
Det bra, Finn. Det är morgonen, det är det. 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 Det är det.